Altså, jeg har jo ingenting. Det har ikke jeg heller. Ikke jeg heller. Jeg har I hvert fall minst. Ja, men det jo litt gøy at du har arvet puppene til pappa også, da. Æsj! Hva det du sier nå, liksom? Og hvis dere misfornøyd, så kan du bare fikse noen nye. Pappa, du kan ikke si sånn. Du seriøs nå? Det et valg dere har. Nå kan du få sånne svære mugger. Jeg spanderer til og med. Da. Jeg mener det. Herregud. Men større pupper kunne jo være en måte å bryte gjennom for å nå frem til de dype samtalene. Ok? Nei, jeg vet ikke helt, ja. Julie, vis oss puppene. Ja, få se. Nei, de ble skikkelig stygge. Shit. De ble dritfine. Det der kledde du så sjukt. Syns dere? Jeg ser ikke tjukk ut. Nei, det hele tatt. De sitter skikkelig fint på deg, liksom. De to der, et par for jeans. Så tenk på det her på fest, da, Julie. Altså, guttene kommer ikke til å hate det her. Det kommer til å bli helt sånn motorbåtstemning. Det ikke noe motorbåt her, Anine. Dette handler ikke om utseende. Dette handler om at man får en slags inngangsbillett inn I så man kan møte det mennesket som man har lyst til å dele resten av livet sitt med. Vi jo liksom gift, forlova og singel, og at det ikke pupper det har handlet om. Du må bare ikke bli skuffet, Julie. Fordi det jo ikke sånn at gutter bare bryr seg om pupper. Nei! Torstein? Herregud, han så sykt kjekk. Hei, hei. Hei! Hallo! Nei. Julie? Det var jævlig lenge siden. Har du flyttet tilbake til byen, eller? Nei, jeg har egentlig bodd her hele tiden. Ok. Ja. Det var I hvert fall jævlig hyggelig å se deg igjen, altså. Ja. Men hva det du driver med for tida nå? Nei, vi hadde jo faktisk 2 hamstere. Det var Mikke og Minni. Og Mikke var sort og hvit og ganske stor. Og så pleide vi alltid å tenke at Minni var så tynn. Men så viste det seg at det bare var Mikke som var veldig tjukk. Ja, så jeg pleide å se på dem leke og liksom pile rundt da, inni buret sitt. Hoppet rundt og rundt og rundt og rundt. Men så døde jo Mikke da. Så... Lillebroren din, hvordan var det han pilte? Mikke? Ja. Ja, det var hamsteren min. Ja, hvordan var det han pilte?